Ja, nå er det snart stortingsvalg, folkens. Og jeg skal inn på Ski rådhus og få litt informasjon om hvordan jeg kan stemme. Så bli med, folkens! Jeg er borte på valgdagen. Det går fint. Du kan forhåndsstemme allerede nå. Så kult! Kan du vise meg hvordan, eller? Ja. Når du kommer inn i avlukket, så finner du seddelen på det du skal stemme, og gjør eventuelle endringer. Ja. Og når du er ferdig med det, så folder du seddelen med den røde siden ut og stempelmerket ut. Men hvis ikke jeg vil stemme på noen av partiene, da? Da har du mulighet til å ta en blank stemmeseddel. Ja, nå skal jeg inn her og stemme. Men valget er hemmelig, så ja. Har du legitimasjon? Ha det bra! Godt valg! Du også! Ja, nå har jeg stemt, og det bør dere også gjøre.